Hi, Bridge. Hey. Good to see you guys. Dude. What? Kitty. Can I do it? Ikke tygge på ledning. Nei, ikke gjør sånn. Nei, nei, ikke gjør sånn. Du sier hei. Hei! Uff da. Nei, du får ikke lov. Du får ikke lov til dette. Nei. Hey dude. Hey. How do you go to the camera? Thank you.
We see how that. Bye bye. Bye bye. Bye bye.